Kristoffer Zakariassen, første trening med Rosenborg unnagjort. Hvordan var det? Nei, det var utrolig deilig å komme i gang. Jeg kjenner at det er litt sånn ferietøtje enda, men det er nå en lang sesongoppkjøring, så det skal nok bli bra her. Du var klar for Rosenborg i fjor, før juleferien satt inn. Hvordan var juleferien? Nei, altså, det var jo en litt sånn spesiell juleferie, men det var utrolig deilig å være klar. Nå har jeg kun hatt dette her i tankene siden det ble klart, og det har vært egentlig en ganske befriende ferie, da, med tanke på at jeg vet hva som skjer når sesongen begynner. Så det har vært en veldig fin juleferie, og selvfølgelig har jeg hatt i baktanken der med alt jeg har gjort, så ja, jeg håper at jeg har kommet godt nok forberedt. En litt annerledes juleferie, kanskje? Ja, det har gjerne blitt litt mer aktivitet enn hva det har gjort tidligere, men jeg er fornøyd med ferien. Jeg har samlet overskuddet og fått ladet batteriene og er skikkelig klar for en ny sesong igjen. Er du kommet på plass i Trondheim med leilighet og bil og alt der? Jeg har bil og jeg har midlertidig leilighet, men jeg er fortsatt på utkikk etter noe litt mer permanent, men jeg er kommet veldig godt til rette for det om å ha blitt godt kjent allerede med flere på laget. Etter første treninger i dag, det er kanskje litt vanskelig å si, men hvordan er nivået der i forhold til Sarpsborg? Nei, altså det er jo bra nivå, det er jo ikke tvil om. Det er jo kun gode spillere over hele fjøl, så det her det er et steg opp. Hvorfor ble det egentlig Rosenborg? Nei, altså når Rosenborg kommer på banen, så er det uansett vanskelig å si nei, og det her er jo et fantastisk eventyr å kunne være med på. Jeg tror at en spillestil kan passe meg bra, og jeg håper at jeg kan være med og bidra mye på banen. Hvilken rolle ser du for deg at du får i Rosenborg? Det er jo indre løperrolle jeg sikter meg inn på. Mike Jensen ryktes på vei bort. Hvordan takker gjør du det rundt deg? Nei, altså, han er jo en veldig god spiller, så det er jo vanskelig å ta over. Altså, det blir jo en tøff konkurranse for uansett, og selv om han er, hva som skjer med han, det vet jeg ikke, men uansett så er det så mange gode spillere rundt om på den midten der, at det blir en knallhard konkurranse uansett. Men med han borte, hvis han feil borte, så blir det vel en mann mindre da? Ja, det blir en mann mindre, ja. Men fortsatt så er det en tøff konkurranse. Hva er dine sterkeste egenskaper på banen? Nei, altså jeg er en typisk boks-til-boks-spiller da, en som løper mye bra driv med ball og har fått et par målpoeng nå de siste årene, så typisk boks-til-boks-spiller vil jeg si. Tusen takk, og så ønsker jeg lykke til videre. Jo, tusen hjertelig takk.